I denne videoen skal vi se på et litt vanskelig eksempel når vi skal tegne rette linjer for hånd. Så her har vi to ligninger som vi skal tegne de tilsvarende linjene til. Og så har jeg også lyst til å finne hvor tid disse linjene krysser. Det vil si at jeg vil tegne de samme koordinatsystem, og så har jeg lyst til å se om det finnes et punkt der begge linjene har samme verdi. Så vi kan begynne med den her. Selv om det ser litt vanskelig ut nå da, så skal vi fortsatt bare finne to punkter. Og når vi har funnet to punkter, så kan vi tegne den rette linjen. Så her kan jeg velge meg en x-verdi. Og den letteste x-verdien å velge er gjerne, eller til å begynne med da i hvert fall, det er gjerne x-verdien 0. Så hvis jeg velger x er lik 0, da skal jeg da regne ut y-verdien når x er 0. Når x er 0, så er y lik 25.000 minus 1100x, det vil si vi setter inn x der som det er, vi setter inn 0 der som det står x i ligningen, så y er lik 25.000 minus 1100 ganget med 0. Altså er y lik 25.000, for 1100 ganger 0 det er 0. Så når x er 0, så er y lik 25.000. Ok, og så bare for enkelhets skyld så velger jeg en litt enkel x-verdi å regne med, som er for eksempel x er lik 10. Så hvis jeg velger x er lik 10, da får vi y er lik 25.000 minus 1100 ganget med 10. Ganget med 10, oi, se. Minus 1100 ganget med 10, da får vi 25.000 minus 11.000, og så får vi 14.000. Så da har vi to punkter. Vi har x er lik 0, y er lik 25.000, x er lik 10, y er lik 14.000. Så før jeg tegner den inn, så skal jeg bare sjekke, jeg tar de tilsvarende verdiene for den andre ligningen, bare for å se at vi får se hvilke verdier vi skal putte inn på aksen her. Så jeg kan begynne her med x er lik 0 her også. X er lik 0, da får vi y er lik 13.000 pluss 4.000 ganger 0. Nei, pluss 400 ganger 0, så vi får pluss 400 ganger 0. Altså y er lik 13.000. Sånn. Og så kan jeg velge x er lik 10 her også. Det er fortsatt enkelt å regne med. Oi. X er lik 10, det fører til y er lik 13.000 pluss 400 ganger 10. Altså y er lik 13.000 pluss 4.000. Det vil si y er lik 17.000. Ok, så her har vi to punkter. Vi har x er lik 0 og y er lik 13.000. X er lik 10 og y er lik 17.000. Så nå kan vi vurdere litt hvordan aksene skal være innstilt. Vi ser her at denne verdien her er blitt høyere enn den verdien her. Det vil si at linjene har allerede krysset når x er 10. Det vil si at opp til 10 det er nok i alle fall. Så må vi vurdere, ok, hvor mye trenger vi på y-aksen? Jo, vi skal i hvert fall opp til 25.000, og vi skal ikke over det. Og vi skal ikke under 13.000. Så det vi kan gjøre da, vi kan begynne rett på 10.000 ved å markere at aksen er kuttet av her, og så skal vi begynne med 10.000 her. Sånn, og så skal vi opp til 25.000, og vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hakk. 8 hakk, så det ser ut som vi kanskje må hoppe med 3.000 om gangen. Da får vi sannsynligvis plass, så 13.000, 16.000, 19.000, 21.000 og 24.000. Da har vi da 27.000 der. Sånn. På grunn av vi tegner for hånd, så er det, og vi har begrenset, i hvert fall jeg har begrenset med plass her på denne tegningen, så får vi ikke med, altså vi må nesten, i og med at vi ikke får 25.000 nøyaktig her, så vil det ikke bli veldig nøyaktig da. Men det er noe vi må gjøre for å få plass til alt inne på en sånn tegning. Så det som kan være lurt er å tegne litt større, hvis dere skal tegne selv, sånn at dere kan for eksempel hoppe med
2000, eller kanskje til og med 1000. Så x-aksen så skal vi skal fra 0 til 10 i alle fall. Nå må vi telle her da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så mangler vi 10. Det betyr at vi må faktisk hoppe med litt mer enn 1. Så vi kan hoppe med 2 for eksempel. Så hvis vi går til 2 her, så er vi 4, 6, 8, 10. Kan jeg for eksempel også hoppet med 1,5, men da kompliserer det litt mye. Så nå kan vi se på punktene da. Når x er 0, så er y 25 000. Det vil si vi når x er 0, da er vi her. Da skal vi 1/3 opp fra 24 000 til 27 000, så vi er cirka her. Skal vi se, sånn cirka her. Ok, og så når x er 10, det vil si her, da er y lik 14 000, det vil si vi er 1/3 opp fra 13 000, som er da sånn cirka her. Så da kan vi tegne den første linjen. Det blir litt vrient, men vi skal prøve. Skal vi se. Sånn. Ok, den ble litt stygg, men det får bare våge seg. Da kan man bruke lineal. Så kan vi tegne den andre linjen. Da må vi tegne inn de to punktene her. Så når x er lik 0, så er y lik 13 000. Det vil si vi er da her er det første punktet. Sånn. Når x er 10, så er y 17 000. Det vil si vi skal her på x er lik 10. Skal vi opp til 17 000, det er 1/3 opp fra 16 000 opp mot 19 000. Så da er vi sånn cirka her. Så kan jeg tegne linjen. Sånn. Og nå kan vi se at krysningen ser ut til å være rundt x er lik 8. Og det kan vi kontrollregne hvis vi tar vi kan ta et siste punkt her på den linjen her. X er lik 8. Så skal vi se, x er lik 8. Da får vi y er lik 25 000 minus 11 100 ganger 8. Skal vi se. Det ser ikke ut som at dette kommer til å bli det kommer til å bli en eller annen verdi. Skal vi se, y er lik 25 000 minus 25 000, sånn. Minus 1100 ganger 8, det må jeg nesten ta på kalkulator. Så 1100 ganger 8, det er 8800. Så 25 000 minus 8800. Skal vi se, sånn. Da får vi y lik 16 200. Så kan jeg ta og regne ut den samme x-verdien med den andre ligningen. Det er da x er lik 8. Da blir y 13 000 pluss 400 ganger 8. Skal vi se. 13 000 pluss 400 ganger 8. Da skal vi se. 400 ganger 8. 3200 pluss 13 000. Sånn. Da fikk jeg 16 200. Så det vil si, når x-verdien er 8, så gir begge disse ligningene den samme y-verdien. Det vil si at de treffer hverandre nøyaktig i det punktet. Nå var jeg ganske heldig med at jeg så det da, og hvis du kan se litt nøye etter, så ser dere at det ikke treffer ordentlig da. Jeg bare tippet at jeg hadde tegnet litt feil, sånn at den egentlig skulle treffe cirka her da. Sånn sett så jukset det litt, men jeg var heldig og traff nøyaktig. Og disse to linjene krysser hverandre der altså.